Jeg heter Anders og jobber som selger i Sektoralarm. Det som gjør Sektoralarm til en god arbeidsplass, det er godt samhold, alle har et ønske om å lykkes og gode karrieremuligheter. Takler du oppsøkende salg, så takler du alt. Og det er fantastisk CV-bygging. Så uansett hvilken karriere du ønsker, så bør du prøve ut oppsøkende salg først. Er det gøy? Du møter mennesker, og på veien så tjener du mye penger, pluss at du utvikler deg selv. Det jeg har blitt flinkere på etter at jeg begynte å bakke dører, det er at jeg har blitt mer utadvendt. Jeg har lært mer om meg selv og hvordan jeg er og hvordan folk oppfatter meg, og har blitt flinkere til å bli kjent med nye mennesker. Jeg synes du skal søke på Sektoralarm, fordi de er veldig dyktige til å følge opp, gi god opplæring, og det er veldig godt samhold og teamfølelse i det selskapet.